Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is MKO. Ja, hei sann. Vi nå i måneden oktober, og det nærmer seg snart Halloween. Det nå på mandag 31. oktober. Noe som skal gå knep for knep, og hva har dere tenkt å klede dere ut av? Det kan dere kommentere dere her nede. Ja, og så hadde jeg tenkt å nevne dette. Jo, at dette blir fantasiskumle historier som jeg forteller, som jeg selv finner på. Men før jeg starter, vil jeg bare legge til en liten advarsel. Til de som kanskje synes disse historiene her kan virke litt veldig skumle, eller alt for skumle, så anbefaler jeg å stoppe videoen og hente en voksen, eller flere voksne hvis jeg er flere hjemme. Og så bare se og høre på med dem. Hvis dere synes det er alt for skumle, er det bare å lene seg inn til dem og bare kose med dem. Men hvis dere ikke har lyst til å se på eller høre på, så er det bare å stoppe videoen. Det kan dere bestemme selv. Men til dere som har lyst til å se og høre disse fortellingene, anbefaler jeg å hente godteri og brus. Len dere i sofaen eller i lenstolen. Sett dere godt til rette, og så bare begynner vi. For lenge, lenge siden, var det en familie som het Glassmik. Familien Glassmik bodde i et hus i skogen. Og da natten sto på, så trodde de at de var alene. Men det var det ikke. De begynte å høre lyder allerede første natt. Så de gikk opp på loftet, alle sammen. Og da de gikk opp, døra lukket seg rett bak dem. Og det var nå fanget på loftet. Det var ingen vinduer, og ingen vei å komme seg ut. Absolutt ingen vei ut. Så de begynte å lyse med lommelyktene sine som de hadde på mobilene sine. Senere, rundt klokken 10, så døde batteriet, og lommelyktene virket ikke lenger. De var fanget i mørket, og de visste ikke hva de skulle gjøre. Så plutselig begynte de å høre de lydene igjen. Det så kan jeg egentlig fortelle at det var en familie som bodde der før de flyttet inn. Og den familien het Mixalt. Mixalt-familien, de hadde bodd der for lenge siden, før de flyttet inn. Ja, og så kan vi egentlig si at en kveld, på mystisk måte, forsvant de bare. Og ryktene sier at de nå bor inni veggene. Og at det er de som lager lydene. Men de kom seg aldri ut derfra. Aldri. Så Glassmik-familien bare gikk rundt. Så plutselig hørte de lydene. Det var familien Mixalt som lagde lydene. Lydene betydde at de ville komme seg ut. Så familien Glassmik bare gikk rundt. Plutselig var det noen som falt gjennom, eller gikk gjennom veggen, og der så de det familien. Og de tok det med seg tilbake. Og senere da var det gulvet som plutselig åpnet seg rett under dem. De falt ned. Ganske mange etasjer. Kan vel si rett og slett 5 etasjer. Og så bare reiste de seg og ante ikke hvor de var hen. Denne gangen var det fanget i kjelleren. Og der var det garantert mye mørkere. Og lommelyktene deres funket ikke. Og familien Mixalt hadde også lommelykter. Men de sluknet umiddelbart. Fordi de hadde lavt batterinivå. Og derfor vil jeg si at ryktene ville ha det til at de to familiene, Glassmik og Mixalt, bodde sammen nå. Og en dag forsvant alle sammen.
Det vil si at det ble i ett med huset. Og så politiet som plutselig kom på døren, så at det ikke var noen hjemme. De begynte å lete rundt, men de fant ingen. Men det eneste de hørte var lydene huset lagde. Det var de to familiene som lagde lydene. Og det flyttet helt inn en ny familie. Neste fortelling får dere høre i neste video. Så det er bare å fortsette å følge med her. Og fortsett like, abonnere og kommentere. Og til dere som synes denne var alvor skummel, så vil jeg bare beklage. For at jeg forklarte litt skummelt. Unnskyld.